Hei folkens, velkommen tilbake til dagens lukekalender. Håper dere synes det var gøy med gårdagens vannkondom-challenge. Vi har fått beskjed om at vi må ha mer vann i kondomen, så det skal vi prøve på etter hvert. Men i dag så har jeg en stor kunngjøring å komme. Og det er, dere har sikkert lest titelen, og det stemmer det. Det blir en Nairex junior, senior, frøken, whatever, det vet vi ikke enda. Til neste år. Så ja, det var egentlig dagens video. Så jeg tror ikke vi skal snakke noe mer om den saken. Nei, men det blir det, og det blir både fint og flott. Så ja, det, jeg har ikke noe mer å si. Nei, det er ikke noe mer å si. Det er ikke noe mer å si, det er bare at det blir det. Så får vi se om det kommer noen mer utfordringer og sånt og sånt greier på kanalen etter hvert. Men i hvert fall, det er dagens. Jeg skal tydeligvis bli pappa. Hjelp! Så hvis det er noen fedre der ute som ser på, kom med tips og råd i kommentarfeltet. Så setter jeg stor pris på det. Så snakkes vi. Så får dere ha en flott dag videre. Jeg skal forlade. Så snakkes vi. Ha det! Ha det!